President, til forrige talers informasjon så vil jeg si at inntektsgapet er jo nettopp det vi tetter. Han bør jo ha fått med seg at inntektsutviklingen i landbruket har vært bedre nå enn i hvert fall de foregående 8 år. Så vi bør jo forholde oss til realiteten, ellers har vi lært i debatten at fakta det defineres av Senterpartiet. Det er ikke landbruksdepartementet eller de offisielle statistikker som gjenspeiler fakta, og forenkling er heller ikke når man forenkler den offentlige saksbehandling og byråkrati. Det er en underlig form for debatt, synes jeg. Vi har også hørt at landbrukspolitikken er en suksesshistorie som Arbeiderpartiet er lei av å høre om. Fordi de er lei av å høre om resultatene av egen politikk. Så her, jeg synes jo debatten først og fremst har vært preget av at det spriker i alle retninger hos det som tidligere var samarbeidspartner i regjering. Man skyter med hagle på et mål som man ikke helt vet om man tør å skyte ned lenger, og man klarer ikke å akseptere at faktisk mye av pilene begynner å peke i riktig retning. Man kommer med løse påstander og svartmaler utifra ingen rot i virkeligheten og heller ingen rot i alternativer. Det er det alvorlige. Man aksepterer rett og slett ikke at mye av statistikken tyder på at man går i riktig retning. Jeg mener at det er gjort veldig mange bra grep. Men når vi nå nærmer oss slutten av debatten, så er det en ting som virkelig trenger avklaring. Og det var det som kom i replikkordskiftet med SVs Karin Andersen, der hun sa at SV vil gjeninnføre takene som er gjort på produksjonen. Det tror jeg er et ganske dramatisk signal hvis det skulle bli gjort. Det vil bety at man rammer de som nå satser, de som nå investerer for fremtiden, de som har tro på fremtiden, de går man målrettet etter. Og jeg savner en avklaring fra Arbeiderpartiet, særlig i lys av Ingrid Heggøs innlegg, hvor hun var inne på det samme sporet. Jeg vil ha en avklaring på, vil Arbeiderpartiet og Senterpartiet reversere fjerningen av taket? For da går man, etter min mening, bort ifra at norsk landbruk skal ha en målsetning om økt matproduksjon. Og man går også bort ifra det som virkelig stimulerer de profesjonelle bøndene, det er å få lov til å tilpasse sin produksjon sånn som man finner best. Og det vi har gjort, det er å gjøre det litt mindre. Vi diskriminerer stor produksjon litt mindre, det er jeg enig i, men vi stimulerer fortsatt til også småproduksjon. Vi er opptatt av små og store bruk rundt omkring i hele landet, men vil Senterpartiet og Arbeiderpartiet gjeninnføre det taket som var? Det tror jeg vil bli en interessant debatt ute. Takk.